Og så, hei, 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 nå er det Berthe Køllag igjen, og nå sitter jeg her, og nå er jeg veldig forbannet her, for jeg har vært på Kubus da. Og så jeg har kjøpt underbukser, og så har jeg, og de underbuksene fra Kubus er bare så nysgjerrige. Altså, jeg mener, de går liksom inn i rumpa, og bare, det er bare så irriterende. Jeg vil ikke ha de nysgjerrige underbuksene fra Kubus. Dere må ikke dra på Kubus, altså, jeg bare sier dere det. Så hvis dere ikke vil ha sånne underbukser som går inn i rumpa, da. Jeg kommer til å sende et brev til Kubus, og ja, jeg skal få dem til å legge ned hele butikken. De skal i hvert fall ikke få lov til å selge underbukser mer. Hater Kubus, altså. Herregud, nå skal jeg skal i morgen, så kommer jeg med en motorsag, og så bare sager jeg ned hele Kubus. Jeg skal ikke ha noe av det. Ha det bra. Det er ikke deres skyld, og jeg er ikke sint på dere også.